I boka «En himmel full av skyer» skriver jeg om Henrik. Han er 11 år og har akkurat fått verdens verste beskjed. Og hva gjør man når man får beskjed om at man ikke har lenge igjen å leve? Jo, Henrik vet at han har så dårlig tid at han må gjøre noe helt spesielt. Han bestemmer seg for å redde verden. Men hvordan gjør man det? Kan en 11-åring gjøre det alene? Må man ikke være voksen for å gjøre en forskjell? Dette er de første spørsmålene Henrik må finne ut av. Sammen med en rekke andre land har Norge sagt at vi skal gjøre en forskjell. Vi har forpliktet oss til bærekraftsmålene. Det er verden sin felles plan for å utrydde fattigdom, hindre ulikhet og stoppe klimaendringene. Og alt dette skal skje innen 2030. Bare da kan jorda bli et bedre sted for alle som lever og vokser opp her. For jorda er ikke et godt sted for alle som bor her. Og klimaendringene, de rammer ikke likt. Det er de fattigste landene og de fattigste menneskene som lider mest. Mye av grunnen er utslipp som de rikeste står bak. Da er det kanskje rettferdig at de som har mest, hjelper de som har minst. For selv om det er viktig at alle gjør litt, så klarer vi ikke å nå målet om vi ikke samarbeider. Du og jeg må samarbeide, og vi må samarbeide med folk i andre land. Og særlig politikerne våre må samarbeide seg imellom. Henrik er som sagt bare 11 år. Hvis han hadde vært frisk, ville han vært voksen i 2030. Samme år som bærekraftsmålene skal være nådd. Mens de voksne som bestemmer i dag, antagelig vil være gamle og ute av politikken. For det er jo dere som er unge i dag som skal ta over jorda vår i morgen. Da må også dere få være med og bestemme over valgene som tas nå. For en enkelt person, som Henrik, kan faktisk gjøre en forskjell. Men hvis vi alle jobber sammen, klarer vi flere ganger så mye.